Dette er en ekstra nyhetssending. I inneværende regjeringsperiode har statsministeren sin ektefelle Sondre Bortnes kjøpt og solgt aksjer i flere børsnoterte selskap. Bitte småplukk. Hilsen alle oss i det blå. 3.500 aksjekjøp de siste 8 årene. Faen heller, altså. Jeg har laget et lite team. Okay. Nestleder må med. Og vi scorer jo bra på god stemning, godt humør, frihet, fest og finans til folket. Vi skal vel ikke hive det på båten nå? Jeg har lyst til å ha med Karianne. Karianne Moen, Akkurat nå, Levi, så trenger vi hennes spisskompetanse. som er å lyve, manipulere, svindle, trikse og generelt lage helvete. Du må bare venne deg til å ha armen min godt redd opp i rassen de neste 2 ukene, du. Som en sånn hånddukke, liksom. Hva sier meningsmålingene? Svagt ned. Ja, men ned er ned. Vi skal opp et topp. Vi holder det enkelt. Sondre er synderen. Sondre er synderen. Ja, jeg hører dere si det. Det blir 4 nye år med tillit! Sondre er synderen! 2 poeng er formidler. Ja, men er det oppfattet? Det er et helt annet spørsmål! Ikke bry deg. Korallrallrev med 2 raller og stor K for ku. Ja, der er vi inne, ja. Helt klart hatt å være. Det der er hånden min oppi riktig rass. Vi har et valg å vinne.